ser ut som det blir en dyr retten i dag. Det ser ut som det blir veldig dyr retten i dag. Det gikk noen kroner på kamerautstyr den dagen der, ja. Kan du si hvor mye? Jeg husker ikke hvor mye. Det er tall jeg ikke husker. Det, jeg vil ikke huske det. Jeg har fortrengt det. Så jeg håper jeg har nok kredit på masterkarten mitt, så jeg har råd til å legge ut for det, og så må vi se. Vi har kjøpt litt rann, så det var ikke sånn kjempe min, men det er vel sikkert noe sånn som det kameraet her koster, tenker jeg. Og så etter du har kjøpt det, så går det nesten galt utenfor der posen ryk. Hva gikk gjennom hodet ditt da? Nei, det er noe... Jeg hadde ikke rukket å forsikre deg, for å si det sånn, men det gikk da fint. Det er jo pakket i eska, jeg er ikke veldig bekymret, men det er jo litt komisk at det skulle ha gått i stykket med en gang der. Det har vært typisk, sånn som ting har vært. Så at vloggen har løftet seg veldig etter din investering? Ja, den har i hvert fall, kvaliteten har i hvert fall blitt bedre, og vi håper jo at den skal være det, og det vi ønsker, så vi mener i hvert fall vi har gjort et godt kjøp. Nei, jeg føler jeg detter litt bakpå på det klippet der. Ja. Er det her imponerende? Altså, jeg vet ikke om jeg hadde vært så utrolig mye bedre, men hvis du har vært på Olympiatoppen i Oslo og sett... de andre alpinistene og freeskierne, så kommer de til å le ganske godt av oss. Nei, det har nok blitt litt bedre med å aktivere magen, ellers er det vel greit. For å si sånn, jeg holder ikke på å legge ut en sånn video av meg selv. Nei, det skjedde at jeg ikke bryr meg om, men har ikke jeg noe formening om. Nei, det er tøft å skise da. Jeg er litt usikker på hvem det er. Ja, så det er ikke noen du kjenner til? Men det vet vi. Det er Anita Korva, en av verdens mest lovende sprintere. Du delte faktisk palme hun i junior-VM i Lahti. Og på Instagram, der bjuder hun på. Nei, litt opptatt av å vise muskler. Nei, jeg synes jo speilbildet er veldig kleint da, så jeg er ikke så fan av det, men hun får gjøre som hun vil. Blir du imponert over fysikken hun viser fremme? Nei, egentlig ikke. Det skuffer deg? Nei, hun har muskler, men det imponerer meg ikke at hun har muskler. Nei, jeg synes bildene gjorde det litt, ja, inntrykket litt mindre. Men hun virker som hun var veldig god i junior-VM i fjor, så hun... Ja, det ser ut som musklerne er der, så hun går nok sikkert fort i vinter. Holde seg til skiløpet er kanskje ditt råd, da? Ja, det tror jeg definitivt mitt råd. Utrolig glad i damer, sånn er det nå. Det er jo ikke usunt, men det begynner kanskje å gå litt over stokk og stein. Nei, jeg er ikke overrasket heller. Han skyter jo med hagle da, vet du, går ut bredt og så i håp om å få fangst. Ja, det kan jeg ikke få høre med. Nei, han er jo kvinnfolk-klen da. Det er jo ikke noe mer å si. Nei, jeg kjenner seg, vet du. Så da ble jeg å bla på Instagram på kveldstid. Det er jo andre som skyter mer med skart og mer målrettet og med kikkertsiktet, mens han går ut med avsagd hagle og går ut breit der, så jeg er ikke noe overrasket der nede. Jeg tenkte egentlig at det var bare E og Emil han følte. Kanskje Eva og Thomas, eller så kun kvinnfolk. Nei, bra at han har noe å gjøre. Han er glad i damer, det vet du. Så hun kjenner vel det til å være til en finse fast og fastne, men inntil da så tror ikke vi skal forvente at det blir noen mindre follows eller likes på kvinnfolk. Det var litt flaks for Tønseth at han gikk mot meg akkurat da, så fikk han seg en seier. Vi skulle ha hurtighetsdrag. Jeg skulle være mot Finn, så sa jeg til Arild at hvis jeg slår Finn også igjen, så tar du meg ut til sprinthelg i Planica på direkten. Så Arild var litt sånn nølende, og det som skjedde var jo at Finn rammer deg fra målstreken når jeg slo den. Så jeg håper jo at jeg har den plassen til Planica nå, at Arild kan gi meg den. Jeg hørte at det ble snakk om, det ble vel ikke noe handshake på det, så... Hva har han sagt om det selv, da? At du legger ut sånne ting? Det setter jo et dårlig lyst. Ja, men han synes det var greit, det gjorde han.
Emil Iversen sier han bekymret over faren sin som har stått i fluelukta i lang tid. Du bekymret for morfar og far? Jeg bekymret for alt på flere ting, ja. Så det ikke, jeg tror ikke det nødvendigvis det verste, men nei, jeg tror det absolutt mye snakk om det. Klart, vi i Norge og vi som skiløpere, vi holder på med, det er underholdning vi holder på med. Så jeg tror at vi må absolutt sette oss ned og se på måter på å endre på det her. Jeg tror det er viktig. I det store hele så er det veldig lite det vi holder på med sammenlignet med at det er helseskadelig og den biten her. Vi hørte du fikk det litt tøft i sommer med noe slags overtrening, var det? Hvordan går det med nå? Nei, det går veldig bra. Det var vel litt dramatisk på mediene om at det var veldig, veldig overtrening, men det var bare en liten periode. Jeg tok det litt rolig, og så har det egentlig funket veldig bra etter det. Men hva var det årsaken til at du måtte ta det litt rolig? Nei, jeg hadde en kapasitetsperiode. Jeg kjørte litt for hardt, ja. Så det var egentlig grunnen. Ja. Bare en liten smell, men du kom der og stakk den igjen. Ja, jeg synes det har funket veldig bra i det siste, så det blir spennende. Ble du bekymret da det skjedde? Nei, jeg ble ikke bekymret. Men jeg ble kanskje litt ivrig på å gå litt fortere enn jeg skulle, og så ble det litt mye. Ja. Er du fornøyd med det laget du har blitt plassert på nå? Ja, veldig fornøyd. Takk. Ja, Johannes, du er jo den som vanligvis dominerer her, men ikke denne gangen. Hva var det som ikke fungerte optimalt? Nei, det var helt flere ting. Det var ikke en, hadde ikke en kjempedag i dag, og følte meg ikke helt pigg, og da er det vanskelig å kjempe om en seier her. Det er fryktelig mange som trener og går veldig, veldig fort på ski, og det ser vi her i dag, og nivået er høyt, så man er nødt til å være 100% hvis man skal være med å kjempe om en seier. Er det et varsko eller et signal på at du ikke er like skarp som du burde vært? Nei, det kan man jo sikkert stille seg spørsmål om, men jeg føler jo at jeg har trent veldig bra nå siste tida, og sa vel egentlig på pressekonferansen i går at jeg kunne gå litt begge veier, og da gikk ikke spesielt, eller sånn. Det er jo ikke ravgærlig, vi er fortsatt i finalen, men det vi må ta og litt, prøve å få litt overskudd inn mot neste helg, og så får vi håpe at det hjelper litt. Vi vant med å se det på pallen her på Beto, men i dag gikk det ikke sånn, hva skjedde? Det er kombinasjon av flere faktorer, det, altså, det er kropp og material som ikke spiller helt i dag, og innser ganske raskt at dette her ikke er all verden å gå kjempe for, så da drar jeg nok greit i brekket der tidlig og får en hardøkt ut av det, og må prøve å mobilisere litt mer til i morgen. Hva er favoritt på oddsen for Rønne? Hva har du å si til alle de som har satt huset hjemme på deg i dag? Jeg får bare beklage og prøve å sanke inn noen oddsbomber litt senere i vinter. Det har vært mye fokus på hverdagen din nå inn mot åpningen. Er det det som er grunnen til at du havner nesten 3 minutter bak vinneren i dag? Nei, på ingen måte. Jeg har hatt en bra innkjøring til løpet i dag. Jeg synes det har ingenting med saken å gjøre, men i dag så funker ikke ting på noen områder, og da blir det litt søndagstur. Hva tyder dette på inn mot resten av sesongen? Blir du så langt bak utover vinteren da? Nei, det tyder nok ikke på så mye annet enn at jeg prøver å være litt nærmere i morgen også. Enda litt nærmere neste gang. Lykke til videre. Takk. I dag var du oppe og nikke igjen. Hva er det som er forskjellen fra i går til i dag? Nei, jeg vet ikke. Resten er over det topp, og jeg er steady. Så de som var gode i går, de begynner å dale, men jeg er litt bedre ski og litt bedre kropp, men det var ikke så ille i går heller, så jeg trenger å komme i gang, og tøft å begynne rett på en sprint, og det gikk litt sånn så. Ja, nå får jeg 5 kilometer på å gå brukbar kjøring på, da blir det litt mer tilfelligheter og litt mer teknikk og fysikken, og det er ikke rått, men det er godkjent. Du har snakket om først og sammen at kroppen er litt seig. Fikk du liksom gjennomkjøringen du trengte i går? Ja, og i dag, og absolutt, det er ikke meg på mitt beste i dag. Men det er sånn, det er deilig å kjenne at du er med og kjemper med bra plassering, men du kjenner det at du går og mangler det siste giret, og da, det, liksom, det føler jeg er det perfekte man kan gjøre her. Da. Forhåpentligvis så er det litt mer sprut neste helg, og da blir det veldig bra. Didrik ser jo fryktelig sprek ut, leverte til han å være en kanonbra sprint i går og vinne i dag. Hva har du å si om hans innledning på sesongen? Det var jo litt akkurat som forventet. Han har jo 13 på rad, noen seier på Beitostølen, så
Han må konsentrere seg om kussene nå, og så prøve å ta meg der og se om han kan være med og kjempe om en seier. Da blir jeg veldig imponert, men han sterk, og han trives godt i løpene her. De forholdene her jo til karakter 1, og da jo han uten stafest og uten spor, så føler han bare tripper rundt og stakker og koser seg. Han er litt lettere enn meg, så ja, da gjør han det veldig bra. Jeg er avhengig av litt bedre, litt mer svar mot i underlaget for å kunne slå han. Er det kanskje best når det ikke gjelder? Nei, han er god bestandig, men han har en bra meritliste her på Beito i hvert fall. Da er han soverkalt best, og så får vi se neste om det blir litt endringer på resultatet. Neste helg, hva tenker du å få til deg? Jeg skal kjempe om pallen. Jeg må gå en bra sprint, og så skal jeg gå en veldig bra 5 km klassisk, og så skal jeg henge så lenge jeg klarer på det skøyterrennet. Det er en minitor som skal passe meg bra, og ja, jeg har veldig tro. Lykke til. Takk.